Hei, hei. I dag skal vi få høre et eventyr som heter Prinsessen, som ingen kunne ties til. Eller ingen kunne fått til ties til. Før vi snakker med spørsmål som prøver. Ja. Det var en gang et kongerike, langt. Dette kongeriket, ikke om deg. Per ble målløs og ført til smia. Jeg har biler, PC, TV, kjole og alt en prinsesse vil tjene. Jeg har vel det jeg trenger, og menn med kjoler er jeg ikke interessert i. Da viser du bare at du har tørr humor. Men da tar jeg bare å drikke litt vann fra denne vannflaska, så fuktes den. Men søt er du i hvert fall ikke. Søt blir jeg om jeg spiser denne. Ta en kjærlighet på pinne. Action shots, det gjør jeg. Nei, vi får sjekke navnet også. Ja. Så nå har vi sett den Run away.
alle sine dager. Men jeg tror ikke jeg fikk av det. Fikk du orden?